Det så bra ut. Da blinker det. Da går vi hit og skal fortsette med tema fra statistikk, hvor vi ikke på en måte først og fremst skal fordype oss i statistikken, men i hvordan vi kan bruke Excel, og hvordan vi kan bruke denne statistikken til å få informasjon ut av data. Og jeg har noen litt forskjellige eksempler som jeg skal bruke til det. Men så oppdaget jeg på den lab-teamen forrige uke at det er en del av dere, og det er ikke overraskende eller uventet eller noen ting, som på en måte ikke har full kontroll på alle mulige ting i Excel. Det er kanskje de færreste av oss som har full kontroll på alle mulige ting. Men det er nå et par ting som er ganske nyttige og viktige å ha kontroll på, som jeg tror vi skal begynne med å gå gjennom og vise hvordan det virker før vi går videre med statistikken. Og det er to ting som jeg skal vise dere da fra Excel. Det er denne hvis-funksjonen. Den er, vet jeg at noen av dere er trygge og kan, men jeg er også helt sikker på at det er andre som ikke er helt trygge på hvordan den virker. Så vi skal se et par eksempler på å bruke den. Den andre, det er dette med cellereferanser, som kan gjøres på to måter, og som er kjempeviktig å ha kontroll på når vi skal lage regneark der vi har bruk for å kopiere formler. Og det har vi i de aller fleste situasjoner der vi bruker regneark, så har vi bruk for å kopiere formler. Og da må vi vite hva slags type cellereferanse vi skal bruke. Så det er en tredje ting som skal kikke bittelitt på, og det er at det ligger innebygd i Excel et verktøy for dataanalyse, som egentlig er et veldig sterkt verktøy, som kan gjøre veldig mye forskjellig. Men vi skal se at det verktøyet kan vi bruke til sånn helt enkel deskriptiv statistikk, også, hvis vi ønsker det, og hvis dataene våre passer og sånn. Så vi skal kikke innom de tingene før vi går videre med å se på frekvenstabeller og sånt. Da begynner vi med denne if-funksjonen. Og de av dere som har programmert er veldig kjent med den ifra programmeringsspråket. Fordi at det er en funksjon som du bruker når du har en betingelse. Så du har en betingelse, og du kan godt uttrykke den betingelsen som et spørsmål. Som et spørsmål der svaret kan være ja eller nei. Så det er liksom to ting som kan skje her. Enten er svaret på spørsmålet ditt ja, eller svaret på spørsmålet ditt nei. Og i den betingelsen så vil du som regel vil den inneholde er A lik B, altså er det som er i denne cella likt det som er i den cella, eller er det som er i denne cella likt et bestemt tall eller likt et bestemt ord, altså likhet. Sammenligne to ting og se om de er like. Eller du skal sammenligne to tall, to tekster, et eller to ord, og finne ut er det ene tallet mindre eller større enn det andre. Kommer den ene teksten før eller etter det andre i det ene ordet før eller etter det andre i alfabetet. Og da bruker vi mindre enn og større enn. Eller du skal sjekke om de er forskjellige, og da bruker du to sånne haker for å markere at de to tingene du sammenligner er forskjellige. Sånn at dette kan være litt, der er litt flere varianter, men det er på en måte hovedsaken er dette at du sjekker, er det likt, er det forskjellig, er det større enn, eller er det mindre enn. Og så må vi, så det er på en måte den ene tingen at vi må skjønne hvordan vi setter opp setninger, inneholder en betingelse, og så må du vite, hva gjør jeg hvis svaret er ja, hvis de er like? Hva gjør jeg hvis svaret er nei, hvis de ikke er like? Og i programmering så skriver vi if, så kommer betingelsen. Og så
skriver vi den, og så kommer det vi gjør hvis svaret er ja, altså betingelsen er oppfylt, og så kommer etterpå else, og så kommer det vi gjør hvis svaret er nei, betingelsen er ikke oppfylt, og så kommer end if til slutt. Sant? Vi bruker flere linjer på å uttrykke en sånn en sånn betingelsesblokk i et program. Når vi skal gjøre det i Excel, så skal dette knøs inn på en linje. Og da ser dere at det er gjort på den måten her. Begynner med, det er en formel. Så kommer ordet hvis vi jobber med norsk Excel. If, hvis vi jobber med engelsk Excel. Så kommer betingelsen. Og i dette tilfellet så sammenligner vi innholdet i to celler, C3 og G2. Og hvis de to er like, da er betingelsen oppfylt. Hva skal vi gjøre da? Jo, da skal vi putte inn det som ligger i H2. Og hvis ikke betingelsen er oppfylt, så skal vi gjøre det som ligger i H3. La oss se hva dette eksempelet var for noe. Det var utregning av moms. Og da vet dere muligens at det er ulike momssatser for matvarer og andre varer. Så her hadde vi borte i kolonne A, tror jeg, noen sånne varer som vi hadde kjøpt. Noen av dem var matvarer, og noen var ikke det. Og så tok vi og skulle legge inn merverdisatsen i denne cellen her. Og det var da spørsmålet om, skulle den være 0,25 eller skulle den være 0,15? Og disse to satsene, de lå i H2 og H3. Så hvis det var mat, som det var i dette tilfellet her da, så skal vi hit ha 0,25, som vi hentet fra en eller annen plass borti her i regnearket. Og hvis det ikke var mat, så skulle vi hente 0,15 og putte dit. Så skulle vi regne videre med det tallet som havnet her da. Så du ser at her er det to muligheter for hvilken verdi som skal inn i cella, og da bruker vi en sånn if-setning. Jeg har lagt ut på her lenke til en sånn kort videosnutt som jeg laget i fjor, hvor jeg tror det er akkurat dette eksempelet bruker på forklaren. Så hvis du ikke er vant med, ikke er godt kjent med denne if-setningen, så kan du bruke 5 minutter på å se på den videoen. Det går an. Så går det an å lage disse betingelsene enda mer kompliserte. Og de av dere som har programmert vet sikkert at det går an å lage ganske kompliserte sånne tester. Det er ikke bare disse her er lik, mindre enn, større enn, ja, større eller lik, mindre eller lik, forskjellig fra vi kan bruke. Men vi kan godt kombinere dem også, altså kombinere flere slike. For eksempel å si at vi må ha skal vi se da at det er to ting som må være oppfylt for at du skal få lov til å gjøre et eller annet, eller to ting som er oppfylt for at du skal ha inn riktig verdi. Vi skal se på et eksempel etterpå på det. Og da, hvis du da er ute med å kjøre med flere sånne betingelser, så kan du tenke deg at i noen situasjoner så må alle betingelsene, enten det kan være to eller det kan være flere enn det også, de må være oppfylt samtidig for at du skal få ja på spørsmålet ditt, for at du skal velge første varianten i if-setningen. Da bruker du også. Men så kan vi også tenke oss situasjoner der det er nok at én ting er oppfylt. At enten første betingelse eller andre betingelse er oppfylt, og hvis en av de er ok, så svarer ja på spørsmålet. Så de to der, logisk og logisk eller, kan kombineres med inn i en sånn viss setning. Og på den måten så kan du lage ganske finurlige sånne betingelser og få til ganske mye rart. Så vil jeg også advare dere litt mot å gjøre de alt for kompliserte, for da blir de ganske vonde å forstå.
Og hvis du ser på den som står nederst her da, så ja, ja. Det er ikke sånn umiddelbart lett å lese i alle fall hva som står der. Men skal vi se om vi ikke har et eksempel, så skal vi ta den litt rolig og se hvordan den blir seende ut. Da tar vi litt pause der, og så skal vi se om vi finner den igjen. Det er i eksempelet her, mener jeg at det skal være. Skal vi se. Da begynner vi med å kikke her borte. Ser aldri. Jo, der ligger pekestokken her foran oss. Skal vi se. Eksempelet nå er at vi tenker oss at vi skal regne ut prisen på en drosjetur. For drosjeturer er det flere sånne her ting som avgjør hva prisen er. For det første så kommer det an på hvor langt og lenge du kjører. Nå har jeg forenklet litt, så her tenker jeg at det er tiden drosjeturen tar som avgjør hvor dyrt det blir. Men i tillegg så er det jo noe med at det er forskjellige satser på dag og natt og kveld. Nå er ikke jeg så veldig sånn drosje inne i denne bransjen, men kanskje noen av dere vet mer enn meg om det. Men jeg gjetter på at dette, i hvert fall det at du har forskjellige sånne satser, er helt sikkert, det vet jeg at stemmer. Men jeg tror at det er mer komplisert, for prisen på turen avhenger vel ikke bare av hvor lenge du sitter i drosjen, men hvor langt du kjører, tror jeg. Men i eksempelet mitt nå, så er det hvor lenge du sitter i bilen som betyr noe. Så da er det to sånne betingelser vi må sjekke her før vi kan regne ut prisen på en drosjetur. For det første så må vi vite hvor lang den er, og det neste er at vi må vite hvilken av disse satsene vi skal bruke, altså når tid begynte turen. Skal vi se. Da er det i denne cellen vi har det som er interessant her, som er å finne ut når tid denne turen starter. Og da er spørsmålet om man starter etter klokka 6 om morgenen, etter klokka 6 om kvelden, eller etter midnatt. Det er det jeg har definert nå som dag, kveld og natt. Startpunktet for dag, kveld og natt. Og da skal vi ta og kikke inn i den der B3 og se hvordan den formelen ser ut. Det som det vi nå skal finne ut er, vi må sammenligne dette klokkeslettet her med de klokkeslettene her borte. Og da oppstår det med en gang et problem. Og det er sikkert et problem som de av dere som har drevet med programmering har vært borte før, at når du skal til å jobbe med tid, da må du tenke deg om. Det er alltid noe styr med å håndtere tid når vi jobber med dataprogram. Og det som Excel gjør da når han håndterer tid, det er at i denne cellen så er det lagt inn klokkeslettet 14.00, og den er definert nå, altså den har et format som et klokkeslett. Men egentlig så blir det som er lagret i regnearket, og som etterpå blir formatert som et klokkeslett, det er et tall, og det tallet er en brøkdel ut av et døgn. Sånn at hvis det klokkeslettet hadde vært 24.00, nå håper jeg at det er riktig da, så ville der ha stått 1,00. Men når der står 14.00, for eksempel, så vil det være et desimaltall. Så det kan ligge et serienummer som da er, nå må vi se litt på dette. Roter jeg sikkert, gjorde ikke det? Men det var grei. Dit. B4. Ja. Kikk på formateringen her. Her har jeg bare kopiert innhold fra B4
og så har jeg formatert den som et tall, og da ligger der 0,58. Så klokka 14.00, det er altså 0,58 ut av hele døgnet, eller 58% av et døgn, eller hvordan du vil tenke. Ja. Og når jeg da skal finne forskjellen, altså hvor lang denne drosjeturen har vært, så tar jeg sluttidspunkt minus starttidspunkt. Vi skal kikke på formelen der også. Ja. Sluttidspunkt minus starttidspunkt. Skal vi se, B6 minus B4. Og her har jeg formatert dette nå igjen som et sånt klokkeslett, eller hva du vil ha, med time og minutt. Så 2 timer og 20 minutter tar den drosjeturen. Men det som, hvis jeg hadde formatert det som tall, så står det 0,10, for eksempel. Sånn at det her skal vi være oppmerksom på, at det som man nå vil regne med, det er 0,10. Mens jeg ser 2,20. Sånn at formateringen er på en måte styrer hva slags format det tallet får når jeg ser det i regnearket her. Det må vi ha litt klart for oss før vi begynner på den der vissetningen da. Det var en litt sånn kompliserende faktor her. Og det betyr at jeg skal se på starttidspunktet her. Og da er spørsmålet hvilken sats jeg skal bruke. Nå må jeg tenke meg nøye om her, så vi ikke roter det til. Hvis B4 er mindre enn K4, skal vi se. K4 er den, er jeg på riktig linje? Der. Hvilken linje er det? 1, 2, 3, 4. Skal vi se. Der står det klokka 18, ja. Og så vil jeg få ut, og så har vi delt på 24, ja. Og den skal være større enn K3 delt på 24. Så da skal jeg være mellom, den skal være mindre enn klokka 18, og større enn klokka 6. Vi må bare kikke litt hvordan det ser ut inni disse. Der ligger det, ja, akkurat. Det var det jeg plutselig så. At her har jeg igjen, det kanskje forverre eksempler nå med litt lureri da, men for de som er interessert i Excel så kan en jo se det. Her har jeg lagt inn det ikke som et klokkeslett, men jeg har lagt det inn som et 6-tall, og det er derfor jeg måtte dele på de der 24. Og her har jeg sikkert lagt dette inn som et 18-tall og et 0-tall. Og så har jeg lurt det til med en sånn formatsak. Vi går tilbake hit, så nå har jeg den som prosent ut av et døgn, og da har jeg også fått den som prosent ut av et døgn. Så nå har jeg 2 betingelser her som må være oppfylt, og derfor også, sant? Både den og den er oppfylt. Hvis begge de to er oppfylt, så skal jeg velge satsen som er H3, og det er dagsats. Når jeg er mellom klokka 6 og 18, da er det dagsatsen jeg skal bruke. Så da er den ok. Jeg har sjekket at den både er mindre enn klokka 18, og at den er større enn klokka 6 om morgenen. Men så kommer den biten som går på nei, da, at den betingelsen her var ikke oppfylt. Jeg er ikke på dagen, nå er det enten nattsats eller kveldsats. Og det betyr at jeg må spørre om viss på nytt. Sant? I den nei-svaret mitt nå, så må jeg igjen spørre, ok, hvis svaret var nei fordi at det var morgen, var natt,
jeg var på mindre enn 6, ok, så skal jeg bruke H4, som er den satsen som ligger der. Og hvis ikke det heller er oppfylt, så må dette være kveldssats, og da bruker jeg den siste. Så det der kan bli, går an å gjøre veldig sånn tøffe ting med det der, men det kan bli seende litt sånn grisitte ut. Så her er det trening. Jeg kommer ikke til å legge noe veldig stor vekt på det der, men dere må kjenne til den der if-setningen, og i hvert fall sånn enkel versjon ut av det. Jo, jeg kunne ha brukt klokkeslett. Så jeg tror det var bare tabben når jeg har laget dette, at jeg kunne like gjerne ha brukt klokkeslett. Og formatert som klokkeslett her, da blir det lagret som et desimaltall, og da hadde jeg sluppet det å dele på 24 opplegget. Det mener jeg at jeg kan, altså. Men så nå, jeg legger ut på fronter eksempelet mitt etterpå, så kan dere laste ned, og så kan dere bare gjøre hva dere vil med det. Prøve litt på hva som går. Ja, og da tror jeg at å regne ut denne prisen, ikke sant, det blir noe ganger. Og ganger da tidstiden. Skal vi se, B7, tiden, ja. Og B5 som er satsen. Og så ganger vi med 24. Det er igjen på grunn av den der brøkdelsgreia for å få dette riktig med timer, sånn som jeg har tenkt eller et eller annet, husker ikke. Men det er ikke så viktig her. Det var formelen i B3 som er poenget for oss. Ja. Da vil det ikke... Ja, hvis jeg var i den, så jeg har ikke tatt høyde for det i det hele tatt, sant? For her har jeg bare tenkt at det er starttidspunktet som bestemmer hva du skal betale, men i virkeligheten er det ikke sånn. Så skulle dette vært sånn ordentlig drosjetur, så måtte jeg ha både tatt høyde for det, og tatt høyde for at jeg tror ikke du bare beregner prisen ut ifra hvor lang tid det tar. Jeg tror at kilometrene nå kom inn i bildet, men hvordan det virker, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke om noen av dere kanskje har kjørt drosje, så dere vet. Nei. Det er ikke så farlig. Men det er en helt riktig poenget ditt, altså, at han måtte raffineres mer hvis han skulle brukes. Skal vi se. Det var den. Da... var den neste tingen, det var dette med kopiering, og det er det viktig at vi får med oss, for det så jeg på øvingen sist, at vi får veldig fort behov for å kopiere formler, og da er vi ute å kjøre hvis vi ikke på en måte har fått tak i forskjellen på det som vi kaller for en absolutt og en relativ selvreferanse. Og da tror jeg at vi skal gå rett på og se på et eksempel, og så tar vi den oversikten der etterpå, faktisk. Og her også har jeg en sånn... så jeg kommer tilbake til den her for dere som skriver, slik at vi får litt tid på å se på den. Her også har jeg lagt ut en video som jeg laget i fjor, og som kan være til hjelp hvis du vil se på denne. Skal vi bare se om jeg husker hvilken det var jeg hadde eksempel i her da. Det har jeg kanskje glemt. Jeg skal ta og skrive litt på tavla, så skal vi se hvordan det der virker. Skal vi lage oss et enkelt eksempel her på tavla. Vi skal lage en faktura på hvor vi har brød, melk og is. Har vi vært i butikken og kjøpt. Og nå har vi pris uten MVA først, og så skal vi ha pris med MVA, merverdiavgift, i den neste
kolonnen. Og så tenker vi oss tabell her. Sant? Og så koster brød 30 kroner, og melk koster 15 kroner, og is koster 25 kroner, for eksempel. Og så skal vi regne ut nå hva dette vil koste med merverdiavgift. Og merverdiavgiften, den ligger i en celle her borte og er 15%. Og så skal jeg nå ta høyde for at jeg skal kunne skrive inn flere ting nedover i tabellen min, sånn at den formelen jeg legger inn her, som regner ut pris med merverdiavgift, den ville det være fint om jeg kan kopiere nedover i denne kolonnen, sånn at jeg slipper å skrive inn for hver eneste vare. Og da vet vi at hva gjør vi for å regne ut pris med merverdiavgift? Jo, vi tar de 30 kronene, nei, ikke 30 kronene, hvis dette nå var A, B, så tar vi B, hva blir dette, 2? Er dere enige? B2, og så ganger vi med, hva skal vi gange med her da? Ja, 1,15. Og hvis jeg nå ønsker å ha den variabel slik at det kan variere denne merverdiavgiften, for den har faktisk variert litt den, så skriver jeg ikke 1,15, men da skriver jeg 1 pluss, og så hva skal vi kalle den cella derfor da? Kaller den for E den da? At den ligger i E1 delt på 100, hvis vi gjør sånn da. Eller bare kom an på hvordan jeg har formatert dette prosentvesenet. Nå lar vi det bare ligge 15-tallet der. Er dere med på den? Ja, da får jeg samme effekt som å gange med 1,15. Og nå vil jeg kopiere den formelen nedover, og det betyr at det jeg ønsker å få i denne ruta her, det vil da være B, her ønsker jeg å få B3 ganger med 1 pluss E1 delt på 100. Er dere enige? Ja. Hvis jeg skriver formelen inn på den måten der, så å kopiere nedover, så funker dette glimrende. For her skjønner han at du skal ta det tallet som står i kolonnen til venstre for her jeg er nå, bare gå en ruta til venstre og ta den. Så når jeg går ned til neste linje, så skjønner han at jeg vil ha B3. Men det han ikke skjønner da, det er at jeg vil ha E1 der. Her vil det da havne E2. Og det ønsker jeg jo ikke. Jeg vil at den skal være fast. Jeg skal ha en absolutt referanse til den der 15%-ene som står her borte. Men jeg vil ha det vi kaller en relativ referanse. Jeg vil at når jeg går en linje ned, så skal jeg referere til en som er en linje ned. Og oftest så vil jeg det. Hvis du fyller inn begge de to, så markerer du begge og kopierer ned. Du vil ikke automatisk sette den E uansett det ene. Hva sa du nå? Hvis jeg... Hvis du har fyllt inn begge de to som du har gjort nå, og så markerer du begge, og ja. Så vil han automatisk sette E som Da vil han skjønne at det er det jeg vil. I begge rutene. Ja, det kan godt hende. Det har jeg ikke prøvd, men det var et veldig godt tips. Slik at du skriver formelen to ganger, og da skjønner han at det er det du vil. Det har jeg ikke prøvd, men det var et lurt... Du må markere begge og dra, ja. Riktig. Det som jeg pleier å gjøre da, det er at jeg, når jeg skrev den formelen, så hadde jeg planlagt at jeg skulle kopiere formelen nedover, hvis jeg har husket på at jeg har planlagt det, og jeg har skjønt at den skal være fast. Det jeg gjør da, er at jeg ordner meg slik at her blir stående dollar E, dollar 1. Det betyr at både kolonne og rad skal være fastlåst adressen på denne. Og det er en så vanlig ting å gjøre at den automatikken som du nevner er blitt laget, som jeg ikke hadde oppdaget da. I tillegg til det så er det sånn at i hvert fall på PC, jeg er usikker på Mac, så kan du ved å trykke på F4, når jeg har skrevet E1 og før jeg går videre, så trykker jeg F4 og da setter han inn de dollartegnene automatisk. Så det er altså for å få til det vi kaller for en absolutt celleadress.
referanse. Det er et annet triks også, som man kan bruke. Så her har vi da tre forskjellige muligheter. Det tredje trikset, det er at denne cellen som jeg nå har lagt inn de der 15%, her ligger det nå på en måte en konstant som skal brukes i mange formler. Ja, i brukes i formler i mange celler. Jeg vet det. Og det du da kan gjøre, det er å gi denne cellen et navn. Og jeg mener at hvis du høyreklikker i cellen, så er en av de tingene som kommer opp i menyen, det at du kan gi cellen navn. Så hvis jeg da gir den cellen navnet MVA, så kan jeg i formelen min skrive, i stedet for $E$1, så kan jeg skrive MVA hvis det er cellen sitt navn, og da blir det også oppfattet som en absolutt cellereferanse. Så da tror jeg at vi har fått med oss de der triksene for å være klar til kopiering av formler, men jeg må jo røpe at av og til så glemmer vi oss ut, av og til har vi ikke planlagt godt nok, så vi må gå tilbake og ordne. Men sånn uventet ting som skjer med formlene våre når vi driver og kopierer, så er det et bra triks da å sjekke, har jeg husket på at cellereferanser kan være både absolutte eller relative. Det vanligste er jo at de er relative, men innimellom og ofte egentlig så er det et eller annet som vi skal ha absolutt referanse til. Ja, den siste tingen her, dette med deskriptiv statistikk, det er et verktøy som finnes i Excel, og som har egentlig grueligt mange sånne statistikkmuligheter liggende i seg, men siden dette ikke er et statistikkurs egentlig, så har jeg ikke tenkt å gjøre noen ting med mer enn én ting for å gjøre dere mest for å gjøre dere oppmerksom på at verktøyet finnes. Og da skal jeg vise hvordan det virker. Dere som skriver må si fra hvis det går for fort. Det er helt greit. Drøya. Skal vi se. Da har jeg her et regneark med noen tall. Det er noen priser og noen etterspørselstall. Det er eksempler hentet fra PC-bruk 1 og ble brukt i en helt annen sammenheng, men har nå to kolonner med tall. Og å regne ut gjennomsnitt, standard, avvik, median på disse her, det kan jo kunne kanskje være ønskelig. For å få til det, så må jeg gjøre en ting som jeg ikke vet om er i orden her, men jeg skal uansett vise det. Da går vi på fil og på alternativ, og så trenger jeg et tillegg. Så jeg går på tillegg og vil ha et Excel-tillegg. Så jeg velger Excel-tillegg helt nederst her og trykker på start. Og da ser vi at her er det forskjellige sånne tillegg som jeg kan velge. Og jeg mener at den som inneholder disse statistikkgreiene, det er den øverste, analyseverktøy, analysis toolpack på engelsk her. Så jeg merker av den og OK. Og da skal den dukke opp et eller annet sted. Skal vi se hvor den dukker opp. Oi, unnskyld. Da dukker den opp på datafanen. Jeg skal bare sørge for at lyden blir slått av her, så jeg ikke får det der igjen. Sånn. Da dukker den opp på datafanen. Og jeg kan nå, skal vi se, hvis jeg trykker på den nå, så kan jeg velge forskjellige ut av disse statistiske testene som går an å gjøre. Og nå vil jeg ha deskriptiv statistikk. Kan jeg skulle muligens ha merket dette området med data først. Nei, jeg fikk lov å gjøre etterpå.
skal vi se. Nå er det dette området jeg skal gjøre analysen min på. Tallene mine ligger her. Jeg har merkelapper i første raden, for jeg hadde overskrifter. Så spør han hvor han skal putte resultatet. Det kan han enten ha på et nytt regneark, eller han bare kan ha det rett ved siden av her. Vi kan godt bare putte det rett ved siden av. Det skulle gå bra. Ja, husk å klikke. Jeg har glemt noe da. Vi vil ha der, dit. Så kan vi... Sånn. Husker ikke hvor langt dette er, vi får se hva som skjer. Og det jeg ønsker nå, det er det som, som heter summary statistics. Da får jeg gjennomsnitt og alt dette greiene her. Klikker vi på OK. Og da kommer man opp med en haug med sånne statistiske parametrar til oss her. Og vi finner igjen noen av de vi har jobbet med. Gjennomsnittet, mean, for disse to tallkolonnene våre. Standard feil har vi ikke vært borti, men median har vi vært borti. Og den som her heter mode på engelsk, det er typetallet, har vi vært borti. Standard avvik har vi vært borti. Varians har vi vel så vidt toucha, som da er kvadrat ut av standard avviket. Disse her har vi ikke vært borti. Range er det som vi kaller for variasjonsbredde på norsk. Og minimum og maksimum kjenner vi. Sum, her har han bare lagt sammen alle tallene. Og count er antall tall vi har med. Så hvis du bare liksom kjapt trenger et eller annet, så det er en sånn veldig raske måte å få tak i noen sånne parametrar om datasettet ditt på. Ja. Og medianer, men da automatisk tar seg hvis det er null og sånn? Ja, det er et godt spørsmål. Det gjetter jeg på at han ikke gjør. Så det må du rett og slett prøve. Så jeg tenker at denne må du nok ha litt sånn opprydding i dataene før en setter i gang. Men ofte er jo dataene ok da. Men jeg tror nok ikke at han tar vekk de nullene. De er nok med. Da er vi kommet, hit og skal begynne å se på frekvenstabell. Og det tror jeg ikke vi begynner på før vi har pause. Så vi tar pause til kvart over. Starte på. Um,